onsdag kveld møtte Cæsar-stjerne opp på den røde løperen for å feire episode 3000, men det fikk også mer å feire. Skuespiller Assad Siddiq, som spiller rollen som Harshad, avslørte nemlig at han ble pappa dagen før. Ja, så jeg har ikke rukket å, som sagt, lande i det helt tatt. Han kom til verden i går, lille Leon, 6 uker for tidlig. Så har det vært veldig mye armer og bein det siste, og så hadde jeg opptak klokka 7 i dag tidlig, så jeg kjenner at det har gått litt i et. Så nå skal det bli veldig deilig å bare slappe av og ta en ting av gangen fremover. Gratulasjonene strømmet inn fra TV-kollegene som var i ekstase over den gode nyheten. Men skuespilleren har allerede erfaring som pappa, så han vet hva som venter seg. Det er min tredje, så han er en liten attpåklatt. Jeg har to fra før som er litt eldre. Så du vet litt hva det går i? Ja, men det blir litt som å begynne på nytt igjen allikevel. Altså, så jeg føler jo at jeg egentlig ikke vet helt hva jeg skal gjøre nå fremover.